Det er sånn bilde jeg får når jeg hører på deg, og jeg ble med en gang en sånn lite ekorn som fikk lyst til å krype inn til deg. Kjempeglad lemur! Det finnes ikke femhoda haier i den største stimen av makreller. Når ting virkelig er gull, så blir det igjen i sila, eller så faller det gjennom da. Hvis det er så gull, så blir jo alle liggende oppe på sila, da blir det en sandhøne under veldig liten. Det var feil metafor.